noen av dere som har vært og sett på Rockefroskene før? Ja! Det er han Jøa. Jeg vil ha pølser, og jeg vil ha pølser og pomfri. Og I love you, betyr jeg elsker deg. Hva synes du er morsomt med Rockefroskene? Det er deilig! Når du synger! Og deiligere! Der! Bare hopp i det! 1, 2, 3! Vi bare hopp, hopp, og så synger alle sammen! Hopp fram, hopp tilbake! Sleng hendene i været fra side til side! Hopp fram, hopp tilbake! Dra beina av skuldrene for å sveide! Ned! Padda Louise! Hva synes dere var morsomst da? Hun var oppe i gryta. Det var litt skummelt. Hjelp meg ut av gryta di! Så alt var egentlig like morsomt. Jeg vil ikke spise opp! Vi er rockefroskene. Er du klar? Jeg er klar! Til å bli med. Det var veldig gøy. Kom og se på Rockefroskene på Gledeshuset!